Det skal handle om en dame vi veldig glad i her i NRK P1. Aurora har nå nylig sluppet musikk, og du, kjære kollega Kjersti Anderdal Bakken, du har tilbrakt litt tid med Aurora, du. Det har jeg. Jeg traff på henne like etter at låta Forgotten Love ble gitt ut, og da startet jeg jo selvsagt med å gratulere som den hyggelige personen det og da svaret hun faktisk, oi sånn, det hadde jeg glemt, at jeg har gitt ut en låt, det hadde gått to hus forbi. Det dette hektiske artistlivet, vet du. Ja, det det. Ting bare skjer. Sånn datoene og greier. Kanskje den beste. Ja. Men låta har altså et nydelig cover, jeg må egentlig bare vise det, Hilde, det altså et selvportrett i veldig, veldig fine oransje farger. Om hun har laget dette selv? Hun har faktisk laget det selv, målet det selv. Mange talent på den her Aurora. Og inni det her coveret da, med selvportrettet så skjuler det seg en veldig, veldig fin låt. Vi kan jo la Aurora selv få fortelle hva den handler om. Det handler litt om faktisk nuet, og at alt som her nå ikke kommer til å være her i morgen, eller om 10 år. Og hvor vakkert det egentlig og jeg har et veldig fint forhold til døden, som jeg har jobbet lenge med å få, for jeg har mistet ganske mange folk. Og så det veldig tungt å tenke på at vi forsvinner. Og så var det egentlig bare en sang jeg har laget av resultatet i å lære seg å like at det sånn, at det så fint, alt vi har nå, det vakkert akkurat fordi at det vil forsvinne. Altså, dette jo et av de verste temaene for sånne som meg i alle fall. Ja. Snakke om døden der i sangform. Ja. Det heft. Hun liksom litt sånn fryktløse i hva hun kan gå inn i. Ja, hun det, men jeg spurte om det, var det ikke vanskelig å skrive om døden, og det sa hun, ja, det var veldig, veldig vanskelig å skrive den teksten, og det jobbet lenge med den, og som hun sier, det jo basert på egne erfaringer. Men samtidig så ville hun ha liksom en sånn leikenhet oppi det her liksom dystre og mørke, og det hun gjorde da, det var å leike seg i teksten med liksom sitt helt eget språk. Ok. Ja, hun har funnet opp et språk selv, nemlig. Hun kan jo få lov til å fortelle litt selv. Det veldig sånn magisk språk, som på en måte veldig fleksibelt da, og kan liksom være veldig sånn tilfredsstillende, for det betyr akkurat det du trenger at det skal bety nå. Og derfor har jeg den delen, det ene B-refrenget, som det språket, Aurora-språket. Ok, jeg tror vi trenger litt mer forklaring enn akkurat dette. Ja, det skjønner jeg. For deg som hører på, altså Aurora jo veldig stor også utenfor Norge, og de som hører på musikken hennes i utlandet, de tenker, åja, det her sikkert noe sånn norskt. Ja. Men egentlig så det bare ord og lyder som hun har funnet opp selv, og det språket her forteller hun veldig sånn fleksibelt, for de ordene som hun synger, de har liksom ikke en bestemt mening, men de endrer mening ettersom hennes dagsform så hvis hun litt trist, så betyr det ordet noe trist, og så kan hun uttrykke det på en trist måte, og så kan det være artig en annen dag. Ja, så hun synger på en måte ut ifra humøret sitt da, kan du si. Det jo veldig fleksibelt og veldig greit. Jeg skulle ønske alle språk egentlig var sånn. Kunne vært litt vanskelig, rent kommunikativt. Men, ja, absolutt. Men lell. Du kommuniserer liksom via følelser da, på en måte. Og der hun god i musikken sin. Absolutt. Ja. Veldig, veldig god. Ja. Og det jeg ikke visste, det at det språket her, det ikke noe nytt. Det har hun visst i alle låtene sine. Hæ? Har hun det? Og nå kjenner jeg at jeg må høre på Aurora på nytt og høyere etter, fordi jeg føler jeg har hørt min share med Aurora, og det har du og Hilde. Ja. Aldri tenkt over at det noe sånn rare ord og vendinger inni der. Nå sitter jeg og går voldig til meg selv her, jeg. Ikke sant? Nei, da har vi lekser alle sammen. Det har vi, og nå som vi skal høre den nye singelen av Forgotten Love til Aurora, så her vet vi jo at det språket så da kan vi jo spisse ørene og høre om vi klarer å finne ut hvilke ord som hun har funnet på selv og putta inn i låta si. Og kanskje hva de betyr. Ikke sant, det også. Nå skal jeg bare komme rett ut og si det. Jeg elsker Aurora. Jeg elsker sangene hun skriver, om det lyden av de, eller om det teksten i de. Nå har jeg nylig vært på konsert med henne igjen, og det var altså så fantastisk kjekt. Jeg elsker Aurora. Jeg kan ikke for det. Forgotten Love, det heter låten.
Vi skal snart møte en artist som veldig glad i å fortelle historier, men midt i historier så kan hun glemme hva poenget egentlig var. Det skjedde I alle fall da vi møtte Aurora, men før vi hører den praten så skal vi høre musikk fra henne, for før helga så kom hun med nytt album, det vil si det et album som kommer I 2 deler, og første del kom nå. Infections of a Different Kind. Infections of a Different Kind av og med Aurora. Og som artist så må du tåle mye venting. Venting på fly, venting på lydprøve, venting etter lydprøve og før konsert. Men da Aurora ventet på å få holde sin konsert på Stereofestivalen I Trondheim tidligere I år, så utfordrer vi henne på spørsmål fra vår Best of-spalte. Og hvorfor ikke starte på topp med å spørre, hva du flinkast I? Jeg veldig flink til å leve og være til stede her og nå, som veldig viktig, tror jeg, I min jobb, eller hobby. Har du noen ulemper også, og alltid bare være I nuet? Ja, jeg kan ofte glemme veldig sånn hva jeg burde gjøre I forhold til I morgen, eller hva jeg skulle ha gjort I forhold til I går. Jeg tenker bare på hva jeg vil nå, hva jeg gjør nå, hva ting lukter og smaker, og mennesker som her akkurat nå. Så glemmer jeg tenker veldig lite på alt annet. Så det kan jo gå veldig utover neste dag da, for eksempel. Hvis jeg ikke vil legge meg, eller hvis jeg vil bade I iskaldt vann, så blir jeg syk. Jeg veldig dårlig til å tenke fremover. Hva det mest romantiske du har gjort noen gang? Jo, det var altså en av mine første kjærester som var faktisk en dame. Hun var veldig glad I å tegne, og så var hun veldig glad I Ringenes herre, som jeg også veldig, veldig, veldig glad I. Så det var vel det vi fant ut, dette vår fellesnevner som vi skal på en måte oppleve I lag så mye vi kan. Så vi dro på sånn Ringenes herre-maraton på kino, så var jeg 9 timer fra klokken 1 til 10 neste dag på natten. Det veldig heftige greier. Nei, hva var det jeg gjorde da? Jeg glemt poenget I historien min. Men det var noe med maratonet, at vi dro dit. Nei, jeg glemte det. Nei, en gang når jeg var liten, så lagde jeg middag til min mor og far. Og vasket hele huset deres, eller våres. Og dekte på. Jeg tok på Brian Ferry. Den der altså, jeg tente peisen og helte oppi vin. Jeg husker jeg ville mikse hvitvin og rødvin som de ikke ble så glad for. Jeg var sånn 8. Jeg syntes det var finere når det var mikset. Og så kom de hjem fra jobb, og så ble de det var veldig romantisk. Men det var for mamma og pappa da. Det veldig fint da. Hvem den kuleste du vet om? Kanskje Hebbe Kråkevik. Hvorfor det? Jeg vet ikke. Jeg har alltid likt henne da jeg var liten. Jeg synes hun veldig fin. Det var reporter Kjersti Anderdal Bakken som hadde pratet med Aurora. Aurora, det 10 timer til konserten din. Nei. Det det. Det 10 timer til konserten. Jeg skal sove, spise frokost nummer 5 for I dag, og så må jeg øve med danserne mine.